Yo ho ho, yo ho ho. I dag har vi en gjest for dere ungdommene. Vi har nemlig fått Even fra Skam. Hei, Sivert. God dag, Even. Hei. Det er en glede å ha deg her. Tusen hjertelig. Det er fantastisk å være her. At en kjendis som deg ja. Ville komme hit til oss. Ja, du ja. Vet. Har du trent? Ja, jeg har det. Jeg har trent, absolutt. Du har den strammeste skjorta du har. Nei. Jo, det gjorde det. Ok, da. Du kan jo se i det kameraet. Ja. Vi liksom bruker kjendisene vi har. Så sier du, Jøssa ønsker velkommen til 3. desember. Jøssa ønsker velkommen til 3. desember. Veldig bra. Røyker dere ekte hasj når dere røyker weed på å sette på Skam? Ja, du vet nå, det er jo sånn det fungerer, sant? Det er jo Hollywood, sant? Så klart er det ekte. Ble du noen gang hard under innspilling? Men når du sugde Isak i 3. episode av 4. sesongen, var det hans ekte penis også, eller var det en dildo? Tror du elefanten noen gang suger seg selv med snabelen? Hæ? Tror du elefanten suger seg selv med snabelen? For de har jo, på enden av snabelen, så har de jo to hull, ikke sant? Ja. Og elefantpeniser er ikke så store, for de blir hester av veldig store peniser. Mm. Men elefantsnabler, i forhold til størrelsen på kroppen, i forhold til størrelsen på hullene på snabelen, så kan de få penisen sin inn i snabelen. Tror du noen gang de suger seg selv? Eller eventuelt bare wrappe den rundt penisen og kanskje bare tøgge seg selv av med snabelen. De ikke har hender. De kan ikke gjøre det med hender. Hva skal jeg si? Det... Nei. Du tror ikke han gjør det? Nei. Men tror du det... Men det har jo skjedd én gang. Nei, det er jo bare tror du, Sivert. Tror du aldri det har skjedd? Det er jo bare du som... Det må jo skje, liksom... At de, ok, og, okay se, for at se for at en elefant ikke har fått seg et ligg på kanskje 2 år. Det er mammut, det er den siste mammuten, ikke sant? Og så har det gått 4 år. Han vandrer utover Sibir, han finner ikke dame. Han er, fuck han er kåt, herregud hvor kåt han er. Og så plutselig en dag, fordi den snabelen går jo slenge. Og så kommer han Annie plutselig baki, og så kommer han Annie og sier sånn, oh my god, og så kommer han. Tror du ikke det har skjedd? Nei. Du er jo fra Hunddalen. Blir du noe gjenkjent på gata? Du går jo forbi ungdomsskolen på veien din til skolen. Hender det ofte at de sånn, begynner å banke på ruten og kommer springende ut? Ja, det skjer noe. Du vet, jeg kjører jo til Volda fra Hunddalen. Da må jeg forbi skolen. Så tunnelene må jo... Nei takk. Jo da, det går bra. Nei, det er sponsor. Du kan det, ta en. Det lat som at du tar en. Ok da. Så sier du... Labb! 06, extra strong. Fantastisk, god snus. Det er min snus. 06 snus er bedre enn mus. Si det i kamera. Si det. 06 snus er bedre enn mus. Kan du se det i kamera og si 14 en gang? 14 år gammel, bare si det en gang. Helt tilfeldig. 14 år gammel. Ok. Nice. Du holder jo på med kortfilmen Animosity, hvor du har stemmen til en samurai som vandrer gjennom et livløst, iskaldt landskap og kjemper med både indre og ytre dæmoner. Din medskuespiller her, som jo spiller mora di, har stemmen til mora di. Mm. Svensken Camilla Svangang, hvis jeg husker riktig. Det er jo noen ganger i filmen hvor du sier «Mommy, mommy, please! I need milk!» når du er i barnefasen her, og du er baby, og dere vandrer, så sier du jo det. Ja. Hvordan var dere fysiske studio da? Stod du for eksempel på knær, og så opp på henne, og hun kanskje hadde en puppen ute, og du var sånn «Mommy, please, mommy!» Hvor gammel er kjæresten din egentlig? 14 år gammel. Ok. Så sier jeg tusen takk til deg, og så husk å se Henrik Holm fra Skam, sin nye film Animosity, som kommer en eller annen gang. Det er bare en kort animasjonsfilm, men scenen er likevel. Jeg har ikke peiling hvor den kommer. Og så sier vi tusen takk, og kom igjen i morgen, 4. desember. Takk for det.